Det som er, jeg er veldig stolt av å ha alle dere som medmennesker og venner og alt dette her. Jeg må bare si det. Og jeg har blitt kjent med noen nye mennesker fra Jessheim. Jessheim-senteret. High five for den. Geir fra gammel flytog fyr. Love you. Veldig bra. Masse musikkfolk. Mister Martin og Helene, nydelige folk. Marit og Henrik fra Drammen, faktisk. Det var bra. Klappe for dem, synes jeg. Hei! Hei! Nå vil jeg gi mikrofonen til kjære Tonje. Hun skal prate litt om kreftforeningen. Ja, og det er det fantastiske jobb de gjør, og håper at vi kan bidra litt til dem. Vi kommer tilbake litt med informasjon på hvordan man kan. Hallo alle sammen. Så fantastisk kjekt å se så mange ansikter og sånt på ekte. Jeg kjenner, det kjenner sikkert dere også på, at nå har det vært mye sånn skjerm og digitalt. Og det å endelig kunne se folk og ha sånne arrangementer som dette, det betyr mye. Mo tok kontakt med meg og Kreftforeningen før sommeren. Og det er jo en mann det ikke går an å si nei til. For et engasjement. Og jeg ser jo her i dag også at han gjør mye for mange og betyr mye. Så jeg er veldig glad. Ja, en stor applaus for det. Så vil jeg også takke Mo for ditt engasjement til kreftsaken. Kreft er, det berører oss alle i løpet av livet, dessverre. Enten om man selv blir syk, eller om man blir pårørende. I dag er det sånn at 3 av 4 som får en kreftdiagnose her i Norge, overlever. For 50 år siden så overlevde kun 1 av 4. Det er summen av alt som blir gjort som resulterer i at nå 3 av 4 overlever sin kreftdiagnose. Å bli alvorlig kreftsyk, det forandrer alt. Både for den som er syk, og for de rundt. I Kreftforeningen så jobber vi for at færre skal få kreft, at flere skal overleve, og bedre tilbud til pasienter og pårørende. For å klare dette så er vi avhengig av støtte, og medlemmer, for vi er en medlemsorganisasjon. At du blir medlem i Kreftforeningen betyr at vi får mer krefter i møte med politikere, mer kraft i arbeidet for enda bedre og mer rettferdig behandling, og muskler til å lage gode tilbud for kreftrammede og pårørende. Som medlem så støtter du kreftforskning samtidig som du gir kreftsaken en sterkere stemme. Ditt bidrag er livsviktig for at flere skal overleve. For å få best mulig behandling og leve gode liv, både med og etter kreft. Hvis det er noen i dag som ønsker å støtte Kreftforeningen, så går det an å vipse et lite eller et hvilket selvs beløp til 2277. Eller du kan melde deg inn som medlem. Det koster 360 kroner i året. 195 som pensjonist eller student. Det står info der, og ligger noen kort oppe med disse bordene. Så tusen takk for at jeg får lov å være her. Tusen takk til alle dere som stiller opp, og alle dere som er her. Fortsatt god konsert. Og så tenker jeg en til applaus for gjengen her, det fortjener de. Tusen takk. Ja.
Hourglass neste låt ut I repertoaret. Det heter Shame on You, og det ikke shame on til hvem som helst, det shame on til alle sykdommer og dritt og alt det vi har rundt oss. Så det shame on cancer, shame av kreft, shame av alt som gjør folk syke. Run away from us. Shame on you.
neste låt heter for Stay. Det kan tolken selv egentlig. Det bare spilleren. Det litt sånn følelsesmessig låt, tenk. Bare nyte. Like deprimerende som alle andre låtene. Ok. En låt, siste låt faktisk, I repertoaret mitt. Ja, en av de, jeg har en til på lur, men vi får se. Heter for Line. Line, altså, jeg må bare flytte den her, så jeg ser alt. Line handler om at det ikke så farlig om man har en fin bil, en fin slott, en fin hva som helst. Line handler om at det på en måte en... Altså, det må kunne stå på morgenen og være frisk.
Og at man kan ja, grine og le og smile og spise og ja, hva som helst. Det det dere har. Line, som heter for, altså, ja. Og den ligger også på Spotify hvis dere vil høre mer. Så da tar vi den, vi. Dere klare, Gitte? Du klar med soloen din? Skal vi se, da kjører vi her. It's for you! Come here, Fortune!
vil jeg bare presentere mine fantastiske musikere her. Frode Soli fra Hurdal, fantastisk fyr og fantastisk bassist. Så det selveste Persis ordliste her. Det Bjørn fra Møyra. Fantastisk gitarist. Det kjempebra for å ha deg med. I love it. Og så det da selveste trommene på Tommy Bull. Love you, playing, love you, playing. Og så har du en veldig god gitarrist bak meg her, som heter Robin. Han faktisk sønn til Frode. Fantastisk, Robin. Tusen, tusen takk. Sherry sitter der! Skulle egentlig vært her, men det går bra. Der hun. Fantastisk. Hamid! Bakerst der. Du må komme opp hit, Hamid. Kom her. Nydelig. Han der, han helt rå. Jeg jobber med han siste 25 år. Han har vært en pianist i mine prosjekter. High five for den. Love it, love you. Så har du en fyr helt bakerst der. Rekk opp hånda. Det er en nydemann som jeg bruker hele tiden. Han har masteret alle utgivelsene mine. I love him very much. Og så det reklamehuset på Råholt. Trykket opp plakater. Fantastiske Tonje Sten fra Kreftforeningen. Tusen takk, Tonje. I love you. Mago B, som eier dette her. Fantastisk, fantastisk prosjekter med ungdommer. Kev Østlandet, som har sendt reklame i en hel uke. Takk for det. Eisfold Sakerblad, som skrev en så liten artikkel, så hadde de så plutselig vært til fire helsider. Takk for det. Og så det alle dere. Og så det alle dere. Og så må jeg også nevne Jessheim Tatueringsstudio, som driver med å produsere en logo av Kowkabi, som spesielt laget til meg. Så takk for det. Tusen takk at dere kom. Ta vare på hverandre, det det som teller. Det är
Siste låt. Respekt til den. Den har faktisk skrevet spesielt til din far. Jeg mener at man skal ha respekt for de eldre. For det finnes veldig lite respekt. Ikke, altså, ikke dere, men generelt så er vi liksom, vi må ha litt mer respekt for de eldre og de som virkelig har gjort det, at vi kan være her nå, ikke sant? Så siste låt, folkens, heter For respekt, og den er egentlig skrevet en personlig låt til min far, da, ikke sant? Den har du også hørt, tror jeg, ser jeg. Jeg har spilt den i forskjellige sammenhenger, på begravelsen, for eksempel. Så da kjører vi på den siste låt. Koselig at du fikk låne Mago B sine lokaler. Love it. Takk skal du ha. Takk skal du ha. En, to, tre, fire! Respect for all the things they do, and for all of them who has passed away. Skal dere ha respekt for the father. Tusen takk. Det er fortsatt litt kaffe igjen. Det er 10 kroner per plagg inne.
Ja, det bare å kaste lommeboka løs, så kjører du i vei. Bare gå inn og forsyne dere med klær og ting. Så har vi oppe 4-6 hver dag, så det sånn.